Min erfaring er at det er mange organisasjoner og mange gode organisasjoner, men det konseptet som Viggo og Bjørnar har fått til her, det er faktisk 100% av de pengene som blir samlet inn går rett til barnehjemmet og ungene. Det er ingen administrasjonskostnad, for de betaler selv sin egen bit for å få dette til å skje. Og det, jeg da som bor i Kanada og ser litt hvordan ting foregår i Amerika, der er det organisasjoner som bruker opp i 90% av det de samler inn til å drive organisasjonen. Og så har de i vedtektene sine at de 10% av pengene skal gå til uhjelp. Og det er jo et sykt system. Så dette er helt på andre siden av spektret, der du får altså 100% avkastning på det du gir. Og det for oss som er forretningsfolk, det er det vi liker. Og det tror jeg gjelder både forretningsfolk og privatfolk.